Ja, og det dere trenger for å gjøre denne DIY-en, det er noen perler. Ja, du kan velge mellom små og store perler. Jeg har begge deler. Og så trenger du også sytråd og kornåle og en nål. Skal vi se. Så trenger jeg også en skjorte med en krage på. Og da kan vi bare begynne. Og det du skal gjøre nå, det er å finne hvor du skal feste på perlene. Og jeg har lyst til å feste dem på her på tuppen. Og da er det bare å sy da. Og siden dette er manneskjorte, så er kragen litt sånn hard og stiv. Så jeg kan ikke ta nål gjennom her, liksom. Så jeg syr her på overflaten. Og da er det bare å ta perlen, og så trer du den i. Og så er det bare å feste den så veldig mange ganger, sånn at perlen ikke faller av mens du går med skjorten der. Måte å gjøre dette på, og ja, jeg fikk sykt vondt i fingrene av å sy på denne lille her. Så jeg bare fant ut at, ja, hvorfor ikke bruke en limpistol, og ja, det er liksom juks og sånt, egentlig da. Men det ble, se da, det tok ikke like lang tid, det tok liksom, jeg vet ikke, jeg tror på, gjorde dette på sånn 3-4 minutter, men senere brukte det i hvert fall 1 minutt eller noe sånt på. Og ja, jeg har prøvd å liksom sy, jeg sydde her på bunnen da, så tok jeg på en perle og litt lim der, og så dro jeg den av igjen, og så, ja, du kunne ikke se noe merker av limet, så da tenkte jeg at jeg bare kunne gjøre det sånn. Og hvis jeg vil ha en liksom helt hvit og vanlig krage, så kan jeg bare dra disse av. Og ja, nå jeg skal bare fortsette å lime det på nå. Ja, det, det er kanskje ikke så liksom godtatt på en måte da. Men ja, jeg kommer til å gjøre det likevel. Ja, og dette ble da resultatet etter at jeg limte på. Og det gikk mye kjappere enn jeg trodde. Og ja, jeg greide å brenne meg da, men det går bra. Og så ja, jeg kan vise dere hvordan den ser ut på. Og ja, sånn ser da skjorten på, over, eller under en annen genser som jeg fikk av pappa etter at den krympet i vasken. Og ja, jeg håper du likte denne videoen og en DIY igjen, og vi håper vi snakkes en annen gang.